På fredag så kom regjeringen med forslag til endringer i pleiepengeordningen. Det har vi mast om lenge, men det ble dessverre en skuffelse for mange familier med varig syke barn. Hva er det som er problemet, Bettina? Den nye pleiepengeordningen, den diskriminerer alvorlig syke barn og dens foreldre. Den tvinger foreldre ut av arbeidslivet ved å gjøre at foreldre må velge mellom å pleie sitt alvorlig syke barn og jobben sin. Det vi også ser i denne proposisjonen er at regjeringen viser en viss mistillit til oss foreldre. At den tenker at vi skal misbruke ordningen. Og dette vil vi ha slutt på. Regjeringen kan ikke sette en tidsfrist for når alvorlig syke barn skal bli friske eller dø. Nå må Erna Solberg og regjeringen lytte til familiene. Nå er vi lei av å ta dette opp igjen og igjen. Men vi kommer til å ta omkamp i Stortinget helt til regjeringen gir seg og familiene vinner. Synes du pleiepengeordningen er en viktig sak, så lik, del og kommenter på denne videoen.